stor framgång farin fram i handbollsföreningen EPE. Och på 20 år felaget tvåfalda vid talliga lion och livon. Målet grønt. EPE skal upp i bästa del. Målet må alltid være at komme långt fram og menne håndballstøen. Så det har vi som et mål at få voksne med håndballstøysene til øyes. Så det er det som vi lærer fremover. Og i 2008 hei EPE 5 li fram til 8. Og i det, 20 år siden, det 11 li fram til 6 og 8. Nu har vi her i 4 år som vennere. Og fra først jeg kom her og til dagen der, så felaget ment øyelig og nek li kom at se. Nu kunne vi manna li, det lykka fra 16 år og helt mye i 20 år. Det gentle lunch. Det virkelig godt. Det alltid ikke felaget nekkan det vi gjør for. 150 limer i EPE, som ur a kalla öllum bygdun i Sunda kommunu og Avøy. Hvordan det venner i EPE? Det stuttligt. Ja. Og vi gjør ikke stuttligt ting til venner, ikke? Det ordet skrek. Og det går venner. Det godt. Ja, det godt. Stuttligt. Der vi har øyelig gode høtt, så det her omstående øyelig gode i sjokken. Først er det altså at rekruttera vennere til en øyelig større pastor. Og annars det at opplysa om felaget ut i Ørston, så skal vi få en større tilgang til det. Og vantande ver omstøvnar oppåt bedre, da nødja hødlen i streamen, etter atlan Lio i 2020. Det er bare gledelig. Altså, jeg vil bare si at vi får mer hødledommer. Og hvis du skal menne håndballstøen, så det en ikke vending. Og det for oss å gjøre omstående litt glattere, til vi har litt bøtt spiller som helt over Høstvåg. Og så slipper det fra Gøyra, og man kan skifte mitt til å vende øye og så rundt landet. Og det er bare sånn som en fangtjokk og ned. Hva det største håndballsopplevelse du har haft i EPE? Det har vunnet ministeriet, kan du huske. Vi har haft nekko, men helt det beste til at vi vunnet stegbakfinalen i Kjøptordøl. Ja, det ble gjørst øyne kursur, og det var øyne askvar og hukte. Det saktans være vi i beste fall til at her nekve spillere, og nå kunne vi manna Jet 16. Men da sier det, også særlig Jet, så at her nekve godt tilfær, og her nekve funlig, her nekve funlig spillere. Det blir vel til. Fela alltid mennesker nekve til vel kipa, så det blir vel til. Målene tja nøkken av bøttene i EPE stor, men ikke av mål. Hva er det største håndballsdreimer? Jeg spør det gå og spør i Bisken, og jeg spør Barcelona.